Hei selv alle sammen, og velkommen tilbake til en splitt ny video på kanalen. I dag så skal jeg gi en shoutout til en jente, som heter en dame, som er dame til Katten Kryp. Og da skal jeg ta en titt på kanalen hennes. Og her ser dere da at hun har drevet og spilt Fortnite for 3 uker siden og streamet det. Så ja, jeg anbefaler at dere går og abonnerer på hun. Gjerne trykk på bjella også, sånn at dere får med dere en av streamene hennes. Så ja, jeg kommer til å legge linken til kanalen hennes i beskrivelsen. Og for å ikke glemme, så anbefaler jeg altså å gå og følge hun på Instagram. Så ja, det var egentlig bare det jeg ville i denne videoen. Så takk for at dere så på. Ha det godt.